Yes, da jeg klar for å prøve økt nummer to fra prehab-trening. Det pulsøkt, air squat, push-ups, klokkeutfall, sit-ups og burpees. De her øvelsene skal jeg gjøre om og om igjen, og se hvor mange runder jeg klarer på 30 minutter. Men først litt oppover. Kanskje neste gang klarer jeg 8 da. Svett ble det i hvert fall. Fikk opp pulsen. Trodde det skulle bli langdrygt og kjedelig, men det gikk faktisk veldig fort. Og jeg tenker det som er perfekt med den økta her, det er at du ikke trenger noe utstyr. Ikke noe mye plass. Så du kan jo egentlig gjøre den hvor som helst. På stuegulvet, på reise, utendørs. Ja, helt perfekt. Prøv den, og så lurer jeg på hvor mange du klarer.